Nattrikken handler om utenforskap. Handler om to personer som litt annerledes, som møtes. Og det handler om den ene som blir trakassert ombord i trikken. Og den andre som må ta stilling til hva hun skal gjøre. Om hun skal ta ansvar, affære og blande seg. Og hvor i helvete har du lært å kjøre trikken? Ta oss og kjør videre du nå! Hvorfor prøvde du å lure meg? Jeg prøvde ikke å lure deg. Jo, det gjorde du. Karakteren min, Ebba, i Nattrikken handler om en dame som er konfliktsky, men som velger allikevel å stå opp for en som blir trakassert. Velger å gjøre det rette, på tross av at hun egentlig er ukomfortabel i situasjonen. La være, ok? Jeg tror du heller skal konsentrere deg om kjøringa. Nå kan du virkelig strekke deg. Ja, det å bli nominert betyr jo mye for alle i filmen. Det betyr mye for meg, fordi jeg får mye oppmerksomhet, får anerkjennelse for filmen. Det betyr noe for hele teamet. Produsenten, fotografen, klipper, lyddesigner, skuespillerne, ikke minst. Og mange av de var jo med over til Oscar-seremonien. Og de fikk masse oppmerksomhet etterpå, ja. Kan bygge deres karrierer også, på grunn av den filmen. Det var helt vilt. Veldig, veldig gøy. Når du spør spørsmål, så tenker jeg bare på, jeg ser bare for meg selv, det er en gullkjolen. Jeg tror det var så stort for meg. Jeg håper jo at denne filmen, eller jeg vet jo at denne filmen har blitt sett internasjonalt av mange i bransjen på grunn av at den har vært rundt på mange festivaler og også Oscar-nominert, så jeg håper jo at det kan åpne noen nye dører for meg. Det hadde vært utrolig gøy. Nattrikken hadde en litt treg start. Vi søkte vel i 2-3 år. Vært innom en del konsulenter, både på NFI og i Viken Filmsenter. Og så løsna det da. Med Lars Daniel som kom inn og ga ganske betydelig beløp, sånn at vi også kunne søke resten hos toppfinansiering da, hos Viken Filmsenter. Ja, hva var det? Er det her manuset? Nei, det er egentlig ganske enkelt å svare på. Det var rett og slett godt. Godt og enkelt manus. Hvis du skal nå bredt ut med en film, en spillefilm eller en kortfilm som det her er, så må den ha en, det jeg kaller en fortalt historie, som er åpen i den forstand at mange mennesker har lyst til å se på den. Og det har Nattrikken. Det er en historie om en person da, som gjerne vil hjem, og som står og fryser, og hun skal ta trikken, men av da forskjellige årsaker så ender hun til slutt opp med å kjøre trikken selv. Og den gøyale, overraskende historien. Den er også velspilt, det er fine skuespillere, det er fint filmet, god regi på den. Den har det som skal til for å nå bredt ut. Jeg hadde egentlig hele tiden trua på Nattrikken. Jeg hadde en god følelse på den. Jeg hadde energi på tema. Jeg synes det var et viktig tema. Og det kom man egentlig ganske langt med hvis man har noe å fortelle. Samtidig som jeg likte settingen med den trikketuren, altså med starten og det litt sånn absurde elementet med en
trikk som nærmest løper løpsk. Ja, du har kjørt forbi perrongen. Ja. Skal du ikke åpne de andre dørene, da? Jo. Jeg tror det flere ting som gjør at nattrikken har slått godt an. Jeg tror den har en fin historie. Det et ganske godt manus, om jeg skal si det selv. Og det kjempegode skuespillere. Det må til, hvis ikke så kommer man ingen vei. Og så har vi det elementet av hva filmen handler om, tema. Det viste seg å være veldig aktuelt, mer enn det jeg hadde forestilt meg. Særlig i USA, noe som kanskje bidro til at den gikk godt på festivaler i USA, hvor transkjønnhet er på dagsorden, ganske viktig. Jeg liker stilen din. Takk. Hva heter du? Ariel heter jeg. Hvor skal du hen? Altså, du ser noen som blir trakassert, og så bare, å nei, det her orker jeg ikke å forholde meg til. Det tror jeg veldig mange som kjenner seg igjen i. Men så velger karakteren min da å gjøre noe med det, og det en sånn befriende liksom, seersfølelse for publikum å se på, og det at det på en måte ender positivt da, et håp og tror jeg en grunn til at det slår an, og også tematikken på en måte aktuell i verden. Jeg representerer også en minoritet som står opp for en annen minoritet. Tror jeg har en ekstra effekt som gjør på en måte at det er en dobbel funksjon, uten at det blir sånn større tema enn bare at det sånn. Nei, hadde ikke noen tanker om at den karakteren var kortvokst da jeg skrev manus. Så det noe som kom inn, men først etter at jeg hadde møtt Sigrid, og Sigrid viste seg å være så god, så tenkte jeg, men det er jo bare en fordel for filmen egentlig, fordi hun er jo... Da filmen handler om utenforskap, så er jo hun også en representant for det, samtidig som hun er en, hva skal jeg si, en umake match mot de to gutta, da, som de pøblene. Så det passet veldig bra med Sigrid. Det gjorde det. Når jeg og Erik møttes til casting første gang, så var det... Merket jeg jo at han hadde ikke forventet at det skulle komme en kortvokst inn, så... Men så synes han at jeg gjorde en bra jobb, så det er jeg veldig glad for. Mm. Jeg jobber med flere sjangre, men nattrikken er en del av det jeg gjør, hvor jeg stiliserer og bruker humor. Jeg er tilhenger av det verktøyet når man skal fortelle en historie, å bruke humor. Jeg er også litt glad i historier som er litt rare og absurde og uvanlige. Erik, rent sånn cinematografisk, visuelt sett, er kanskje følger den klassiske veien. Vi kan si at det som gjør han mer unik som filmforteller, er ofte litt jeg håper å si, skjeve karakterene hans. Og da tenker jeg ikke nødvendigvis bare på homofile eller lesbiske, men det er liksom det er litt... skjeve karakterene da, som befinner seg ofte litt sånn i utkanten av der hvor mennesker ofte ønsker å være.
Og Eirik har en fin evne til å lage en historie som det er interessante, som manus først å lese og som film å se. Så han har en egenartet penn når det gjelder det å beskrive folk. Da. Og, vel, vi er jo folk, og vi er folk som ser på folk, også da på film. Erik Tveiten er veldig, veldig dyktig da. Jeg sa det til han når vi filmet Nattrikken, så sa jeg, du kan jo gjøre spillefilm. Nei, store mål har jo egentlig vært en spillefilm, har vært det i de 10 årene jeg har holdt på. Så jeg har tenkt at det er det jeg har villet, og jeg har søkt på utviklingen av spillefilm. Jeg har fortsatt kommet et stykke på vei også med noen prosjekter. Helt vanlig at man har mange ting gående før noe løsner. Men det er vel det som er det neste målet, ja. En spillefilm.